Velkomne til ny forelæsning, Adlen. Ny vikar, ny forelæsning. Vi begynner så smått å nærme oss slutten på kurset. Det vil si, vi vel nå inne i siste tredjedel timemessig, dette da jeg kan se. Etter denne vika så har vi igjen tre viker med siste forelæsning fredag 18. november. Over til dagens tema, det er igjen valutahandel. Må vi få opp fordelet skjerm, og så får vi få opp presentasjonen. Vi snakket jo om, vi begynte jo på valutahandel forrige gang. Og så en del på innledningsvis på dag. Vi skal repetere litt i starten. Men først, også at en god del som ikke har svart på den enkle spørreundersøkelsen jeg la ut. Det gjelder jo selvsagt ikke dere da. Men det er en påminning til deg, så ser dette i ettertid. Last den i forelesingen eller presentasjonen i ettertid. Så fint om de som ikke har svart kan gjøre det. For det er fortsatt bare en, ja, litt mer enn en fjerdedel, i hvert fall i forhold til de som har fått plass på kurset. Og så var det arbeidskravet, ikke noe nytt der, men vi er klar over at de må levere svar for å kunne gå opp til eksamen. Ingen karakter, ingen vurdering. Vurdering slik sett, den er ment i hjelp til dere, fordi de vil kjenne igjen en del oppgave, i hvert fall oppgavetyper på eksamen. Så det vil være lurt å gå gjennom og prøve å svare på de oppgavene. Og det er 10 oppgaver. Jeg tror det kanskje ikke blir flere, men vi får se. 15. november er fristen for å innføre. Valutahandel var vi startet med forrige gang, og vi skal gå litt videre på det temaet. Og så skal vi også bevege oss over på det vi kan kalle økonomisk personvern. Anonymitet, pseudonymitet, overvåket pengesystem. Viktige spørsmål, viktige problemstillinger. Neste dobbeltime, så da er sett opp fredag 29. Så vidt jeg vet, den går sannsynligvis ut, fordi da er jeg på Kokonomics i Stavanger. Der jeg både skal presentere den vestlige bitcoin-boken, men ikke minst prøve å få med meg så mange andre arrangementer som mulig. Det er et spennende program, så det gjør ikke at jeg har mulighet til å delta der. Det vil jo sterkt oppfordre om å gjøre det. Mye som er relevant også for dette kurset. Jeg skal prøve å få lage en oppsummering, et referat, så jeg kommer til å legge ut på bloggen min. Så altså, neppe forelesning neste, altså fredag. Jeg anbefaler dere å lese artikkelen om petrodollar. Den ligger på Bitcoin Magazine. Jeg har lagt den opp som pensum. Skriven av Alex Gladstein og en av forfatterne av den virkelige Bitcoin-boken. Jeg håper å få Alex så gjest i neste vika. Mer info om det litt senere. Derfor er det lurt å lese seg opp på artiklene. Dagens økt, ja. Vi kommer også litt inn på digitale sentralbankpenger igjen. I lys av personvern. Litt kjapt hovedpunkt fra forrige gang. Valutahandel blir
kallar forex, foreign exchange. Det är växling mellan olika valutor. Förkorta FX. Det är den typ av handel som har störst värde på all finansiell aktivitet. Det är faktiskt extremt viktig. Både så, det är klart, det är mycket vad du kan kalla spekulativ handel. Alltså handel i valuta för att tjäna pengar. Inte nödvändigtvis något galt i dag. Men forex är också viktig på grund av global handel. För de vi inte har en och samma valuta i världen. Vi har stort sett nationella valuta. Så är växling nödvändig. Och det är också nödvändigt med vissa säkringsmekanismer när du handlar olika valutor. Omfanget är stort och jag hade lite fel tal sist. Den sista rapporten från BIS, Bank of Information, Bank of International Settlement, heter det, BIS. Den sista rapporten där de ger ut en rapport om detta markedet kvart 3 år. Och den sista förlöpig sista för 2019. Och då var den dagliga forexhandeln anslått till 6,6 triljoner amerikanska dollar. Alltså på en dag. Och i norska kronor så blir det med dagens kurs mer än 55 biljoner. Norska kronor. En biljon, det är 10 upphöga i 12. Det är 1 000 miljarder. Vi börjar då att närma oss riktigt Donald Duck fantasiljoner. Det är enorm omfang på den här typen av handel. Så per dag. Ja, och det ser du också här och de två figurerna. Amerikanska dollar är närmast totalt dominerande och har också ökat från förra undersökelsen. Och det vanligaste valutapari, alltså en valutahandel må nödvändigtvis ha mer än en valuta, den må ha två valuta. Och det är då snack om valutapar. Och amerikansk dollar mot euro är det vanligaste valutaparet. Och står och är ju mer än nästan dubbelt så stort i omfang så den nästa på listan, så då är amerikanska dollar mot japanska yen. Då det som valutapar i omfang och det speglar, det är ju omfang i internationell handel. Och vi såg ju på, vi diskuterade ju lite sist, varför är inte Kina då högre uppe? Och det är ju ett gott spörsmål, så jag är lite usikker på om jag hade något gott svar på. Ett svar är ju att den kinesiska ekonomin är svärt lucka. Strängt regulerat inad. Men det är klart, Kina är ju en stor exportör. Och jag skulle ju tro att kinesisk valuta var involverat i den typen av handel. Jag vill tro att mycket av förklaringen är att handel med Kina, för exempel handel mellan USA och Kina, för så är det Europa och Kina, den föregår i amerikanska dollar. Alltså att det är inte kinesisk valuta involverat i den handeln. Detta vet jag inte, jag antecknar det. Men hvis andra har mer upplysning om detta så är jag tacknämlig för om du vill dela det. Jag tror jag måste prova läsa mig upp på detta, för jag är osäker på det där. Det är i alla fall påfallande att kinesisk valuta nästan inte visar igen på han är här på USD strix CNY, alltså kinesisk yuan, men likaväl begränsa omfang och mindre än för exempel USA mot kanadisk dollar, amerikansk dollar mot kanadisk dollar.
Vi så på ulike typer av valutahandel. Spot er jo den umiddelbare handelen. Det kan selvfølgelig være, altså kjøp og salg direkte over disk om du vil. Og ulike framtidsrettede handler. Vi så også at den mest brukte handelstypen er da det som heter Forex, FX Swap. Så det er en blanding av spot og en forward deal, altså en handel på et visst tidspunkt fram i tid. Og grunnen til at denne er den vanligste er at dette er en svært vanlig, for ikke så er den vanligste måten å sikre seg mot valutatap i en handel. En handel vil jo foregå over en viss tidsperiode, fra kontrakt og betaling til varer kommer, slik at, altså i hvert fall fra avtal blir inngått til betaling på plass, kan gjennom på en måned, kan gjennom ta lenger tid. I løpet av en måned så kan jo kursen forandre seg ganske mye, og for å ikke sitte med risikoen der, så er en FX swap instrumentet. Så vi da i form av et eksempel fra Storbritannia, der britiske pund og euro var involvert. Altså FX swap brukt som et instrument for internasjonal handel, for kurssikring. Den største forskjellen på Forex og annen type finanshandel er jo at det er færre regler. Det er enklere objekt, så å si. Altså valuta er jo en enkel handelsvare, så reglene er færre. Det andre gebyr. Vi så sist at det meste av slik handel foregår i det som heter OTC. Egentlig utenfor, altså utenfor de store børsene. Så utenfor de vanlige handelsplassene. Det er handel døgnet rundt, motsetning til aksjehandel og andre typer handel, så har en tidsperiode på dagen. Men det er ikke handel i helgen og på helgedager. Det er jo verdt å merke seg i disse digitale, og for ikke å si kryptotider, så er jo da nesten en slags anakronisme. Kan du lure på hvor lenge det kan holde? Det kan ikke holde så sånn lenge, fordi kryptoframveksten, kryptohandelen, presser fram 24-7-type handel. Lett å handle, og det er som sagt sentralt i global handel, eller internasjonal handel, kan man si. Ikke bare sentralt, det er en helt nødvendig del av internasjonal handel. De vanligste valutapari har spesielle navn for de som er involvert i denne handelen. For oss er ikke det ikke så viktig. Da. Det er viktigere å se hva er de vanligste valutapari. Og et valutapar blir også kallet et valutakryss, eller bare kryss. Så har vi den kinesiske valutaen, som da heter renminbi. Altså valutaen heter renminbi, og yuan er da en målestokk, en målegning. Den har ulike navn på ulike funksjoner til valutaen. Så får vi oppklart da. Vi har også sett digitale priser, valutapar som involverer kryptovaluta. Der bitcoin ofte blir betegnet XBT, litt opp og ned fra børs til børs. Den vanligste forkortelsen på bitcoin er jo BTC, men ISO-systemet har spesielle regler som gjør at de ikke vil anerkjenne BTC. Og de bruker betegnelsen X, første bokstav X, på alle valuta. Typer som ikke har en spesiell nasjon som eier eller opphav. Derfor har bitcoin fått XBT i ISO-systemet. Det gjelder jo bare bitcoin. Jeg sier ikke det samme med de andre valutaene, men jeg tror kanskje ikke ISO har
brydd seg så mycket om för exempel Ethereum och andra. Kanske vi må göra med Ethereum. I så fall skulle jag kanske ha till next från första gången. Men Bitcoin dominerar i valutahandel som omfattar kryptovaluta. Det var någon som sa sist att Bitcoin och Ethereum blir omtrent så amerikanska dollar och euro i förhållande till allt annat av valuta. Och Bitcoin och Ethereum har väl omtrent samma roll, samma position bland kryptovaluta. Det är ett ord som är extremt viktigt här och det är likviditet. Det är viktigt i valutahandel generellt. Och valutahandel, det är ju ett svärt likvid marked. Men det betyder inte att alla valuta är lika likvida långt ifrån. Amerikanska dollar är extremt likvid. Alla har amerikanska dollar. Amerikanska dollar kan du förhandla överallt i världen. Och lite samma position är Bitcoin. Bitcoin är också närmast överallt. I alla fall överallt där det blir handlat med kryptovaluta är Bitcoin på plats. Och så är det varierande grad på andra typer av kryptovaluta och så vi token i den grad vi ska skilja på de två begreppen. Då. Det varierar mycket från växlingstjänster till växlingstjänster. Men Bitcoin skiljer sig från lite respektlöst kalla rökla. Jag ville kanske inte ta med Ethereum här då, men ja, rökla blir ju allt annat då. Så, över på dagens en fortsättelse av valutahandel. Och grundläggande FX-forex-definitioner. Om vi handlar valuta så är det alltid valutapar. Det är alltid två valuta involverat i en valutahandel. Och den blir angitt på den måten här. I det här exemplet här så är det euro, skråstrek, amerikanska dollar. Första delen av valutaparet är basisvalutan. Jag har valt att uthäva den engelska betegnelsen här för det är den engelska betegnelsen som blir brukt egentligen överallt och i Norge. Vi kan lika det eller inte, men akkurat här må vi faktiskt lära oss de engelska och internationella betegnelserna. Så första delen av valutaparet är base, basisvalutan. Andra del av valutaparet är då på norsk noteringsvalutan. Och måten vi läser detta på är det är den mängden noteringsvaluta, alltså andra del av valutaparet, som trängs för att köpa en enhet av basisvalutan. Alltså basisvalutan är alltid en. Om vi läser för exempel euro USD 1,14. Det betyder att det trängs 1,14 amerikanska dollar för att köpa 1 euro. Och det blir ju lite internationellt, så euro-dollar är 1,14. För att, ja, riktigt att bli lite på finansspråket. Jag skulle ha haft egentligen uppgåva här. Om vi skulle ha haft amerikanska dollar och norska kronor här, så ville jag sätta upp då. Någon som kan bara sätta upp på samma måte som euro och USD. Hvis jag säger att talet ska vara 8,35, hvordan vill jag då sätta det upp? Hvor skal stå først og hvor skal stå sist i valutaparet. Ja. USD nok 8,35. Det stemmer. Og du begynner å lise det, så USD
nok et 8,35. Så ser jeg at jeg opererer med, her har jeg ikke oppdatert kursene, ser jeg, XBT USD. Bitcoin dollar at 9000. Ja, nå var gammel. Han fra 2019, så det sier jo litt da da. Men poenget var jo ikke akkurat selve kursen, men måten vi angir kursen, måten vi angir dette på. Flere grunnleggende ting. Vi har det som vi kaller hovedpar, eller major pairs, eller bare majors i valutahandel, og det er selvsagt euro-USD. Det er amerikanske dollar mot japanske yen, britiske pund mot amerikanske dollar, og australiske dollar mot amerikanske dollar. Det er de fire hovedparene. Det utgjør i storparten av den totale valutamarkedet. Og her snakker vi om et valutapar som er en enhet, selv om det er to valuta. Vi så jo på oversikten over omfanget av de enkelte valutaene, omfanget av handel med de enkelte valutaene. Og da så vi at vi summerte det opp til 200%, og det er jo fordi det er alltid to valuta involvert i en transaksjon eller en valutahandel. Det som ikke er major, det er jo da minor. Minor pairs, eller bare minors. Det er da resten av valutaparet, bortsett fra de fire. Så er det også noe som vi kaller eksotiske par, exotics. Og det er da ganske uvanlige valutapar. Det sier seg selv, dette er valutapar med dårlig likviditet, ofte dyrere, ja, da, dyrere handler. Så, god likviditet, høy likviditet, ofte billig, lite likviditet, vanskelig dyrt. Og vi kaller det valutapar som ikke inneholder amerikanske dollar. Det sier litt om hvor dominerende amerikanske dollar er, men altså valutapar som ikke inneholder amerikanske dollar, det heter cross rate, eller crosses. Krysshandel, eller kryss på norsk. Jeg er usikker på hvor mye de norske betegnelsene blir brukt, men vi må jo i hvert fall vite om det, selv om det er de engelske som dominerer. Så har vi igjen en viktig viktige begrep, og det er bid-ask. En valutahandel har alltid en kjøper og en selger. Og kjøperen, han har lagt inn en bid, og selgeren, han har et tilbud, eller ask. Ask eller offer. Så bid-ask, det er da kjøp, salg, kjøper, selger. Bid er etterspørselen, ask er tilbudet. Og hvis vi ser på den vanligste valutahandelen, euro, amerikanske dollar, så har vi her et eksempel på en bid på 1,1383 og en ask på 1,1384. Altså, selger vil ha 1,1384. Mens kjøper er villig til å gi 1,1383. Og hvis ikke det er for andre posisjonene, så blir det vel ikke noe handel. Spread. Spredning er da differensen mellom bid og ask. Og spread er dette tilfellet er da den er da 1. Og nå kaller vi altså spread blir oppgitt i price interest point, altså forkortet PIP, og det er da den minste enheten i valuta vi handler i. Det er differensen mellom bid og ask. Så regel blir det brukt 5
tellende siffer i valutakurser. Slik som eksempelet her viser. Fire decimaler, men totalt fem tellende siffer. Og i dette tilfellet her, dette eksempelet vårt, så er det en pip spredd på eurodollar. Det er slik dette ble lese. Dette er finansspråket igjen. Og her ser vi da en pip, så det er den minste enheten i valuta vi handler i. Og spredd her er da en pip. Ja, godt spørsmål fra Håkon her. Og et bra tips fra Åsild. Ja, jeg forstår jo slik at euro USD betyr at en kjøper euro for amerikanske dollar. På grunn av måten en oppgjør dette på. Altså det koster 1,1314 amerikanske dollar for 1 euro. Men igjen, dette må jeg studere litt nærmere. Men det er jo et godt spørsmål da, så jeg burde hatt et svar på. Da, jeg må si jeg er usikker på det. Jeg tolker altså at euro, slik USD, er kjøpet euro for amerikanske dollar. Men vi får lese tips, så jeg går an lenker da, for å se om jeg finner svaret der. Grunnleggende definisjoner, vi gjør det på da. Vi har da sett en lang posisjon, long. Det er enkelt sagt kjøp på et finansielt produkt. Motsatsen her er en kort posisjon, så da er salg av et finansielt produkt. Så vet jeg at det nok sier til shorting og shorta på så dårlig norsk, men vi kan ikke si at vi kan ikke bruke av korta. Jeg har i hvert fall ikke hørt om det. Men shorting er jo, har de sikkert hørt om. Og det er jo et salg. Men det spesielle med shorting er jo at du selger noe du ikke har. Altså, en shorthandel så rekner du med at kursen skal gå ned, enten det nå er valutahandel eller det er en aksjehandel. Shorting kan du jo bruke på så mangt. Og det vil si at du selger før du har egentlig kjøpt. La oss si at du er interessert i å shorte bitcoin. Kursen er nå på 62 000 dollar. Du mener du ser tegn til at den skal gå ned på en viss fremover. Du tror kanskje den skal gå helt ned til 50 000 på en eller annen grunn. Da kan du ta en short posisjon. Og det du da gjør, altså hvis dette var snakk om aksjer, så kanskje det var enklere. Det gjelder jo for det samme med bitcoin. Hvis det var aksjer da, så vil du låne aksjene, vil du gå inn på en handel der du låner aksjene, noen som har aksjene. Eller du går inn på en avtale der du faktisk må kjøpe deg aksjene, la oss si en måned fram i tid. Men du må inn på en leieavtale, så selger du aksjene til dagens kurs, mens du egentlig leier dem. Og så kjøper de, aksjene du har lekt, det kjøper du da på det tidspunktet da dette blir gjort opp. Ja, Wikipedia, blankosalg, mangelsalg, stuttsalg, den likte jo godt. Ja. Ok.
GameStop er et bra eksempel, ja. Det har jo fått bra oppmerksomhet. Da så skjedde GameStop, da det var et koordinert angrep. Ja, de vil jo si at det ikke var koordinert, men jeg kan vel si at det var et koordinert angrep mot noen finans, noen hedgefond som hadde store short sluttsalgposisjoner i den spesielle bedrift i den aksjen, GameStop. Det førte jo til massive tap for hedgefondet, fordi kursen øker. Og hvis kursen øker, du har gått inn på en short posisjon, så vil det jo ikke være bra, for da selger du på et tidspunkt, og så kjøper du aksjen på et senere tidspunkt, der kursen øker masse, og du taper potensielt ganske mye, potensielt uendelig, og det er det som er farlig med short-posisjoner. Vanlig long, altså vanlig kjøp, og la oss igjen, ja, vi kan ta bitcoin. Hvis du kjøper, hvis du tek en lang posisjon i bitcoin, det vil si du kjøper bitcoin, så er risikoen din at dette kan gå til null. Kan ikke gå lenger ned enn 0, det er vi vel enige om. Så du vet nøyaktig, hvis du kjøper bitcoin for 60 000 dollar, la oss si at du kjøper en bitcoin da, det er jo litt mye kanskje. La oss si at du kjøper 0,1 bitcoin, 60 000 dollar, rundt 50 000 norske kroner. Ok, du vet da at risikoen din er 50 000. Du kan aldri tape mer enn da. Hvis du da imot går inn på en short posisjon, da sier jeg at du går inn på samme kurs, 60 000, så aner du ikke noe om hvor høyt bitcoin-kursen kan gå. Den kan gå enormt høyt, det vet du ikke da. Det er ikke noe øvre grense egentlig. Så tapet ditt kan potensielt bli uendelig stort. Det er det som er så farlig med short-posisjoner. Så regel må du da gardere deg. Uansett så vil jo den, ja, se på det etappet som var i GameStop, ja. Altså, den børsen som da handler den type kontrakter, de vil jo ha krevet en sikkerhet, slik at de ikke blir sikrende med problemet. Du må jo betale inn på forhånd. Og hvis kursen øker over da du har garantier for, så likviderer de posisjonen din, så det heter. Altså, de terminerer da posisjonen. Du tar på alt du har satset. Det vil ikke gå til uendelig, fordi det er ikke noen børs som vil tillate det. Men det kan potensielt bli stygt. Jeg vet ikke om du husker en sak for en par år siden med en norsk energitrader, altså en som handler energikontrakter. Han hadde et veddemål om egentlig var det forholdet mellom prisen på norsk kraft og prisen på tysk kraft. Så historisk var det et ganske sikkert veddemål om nok at den perioden han hadde den kontrakten, så skjedde det noe helt uvanlig i energimarkedet. Og han tapte enorme summer. Og helt på å dra med seg børsen, så da stod han ansvarlig for salget også. Det er klart at slike ting er jo ekstremt risikabelt for en børs hvis ikke de har gode mekanismer og gode ramme for den type handel. Det er enda med at eierne og den børsen måtte skyte inn ganske mye kapital for å redde børsen på grunn av den handelen. Så slik sett var det en handel som ikke skulle vært til at hvis de hadde ikke gjort rett risikovurdering. Shorting, farlig.
Valutahandel blir gjort i standardiserte enheter som heter lott. Og en lott, hvis vi snakker om euro og USD, er 100 000 euro. Utifra den forklaringen her, så aner vi at vi må revurdere definisjonen. Altså euro og USD, hvis jeg vil kjøpe amerikanske dollar for euro. I og med at altså, hvis lotten er lik 100 000 euro, så er det klart at det er euro som er utgangspunktet, basisvalutaen, og du kjøper av amerikanske dollar. Jeg tror man tolker det slik, men igjen, vi får lese mer om det som står på dette. Spørsmålet om det som skjedde på finanskrisen og subprime lån. Det er vel en ganske komplisert historie. Jeg tror vel kanskje ikke det var akkurat. Det var ulike instrumenter involvert der, men det er den beste forklaringen jeg har hørt. Altså, dette handler jo om banker som da var overivrige til å gi lån og ikke brydde seg mye om sikkerheten til de lånene, altså subprime. Ikke førsteklasses lån, men under der, og til dels betydelig under. Og de selger fordi, til meg de selger, til meg tjenter de, og til meg bonusavleier. Så en giftig spiral. Det er den beste, og dette pakker de inn i fint gavepapir, glanset gavepapir. Den beste forklaringen jeg, eller bildet jeg har sett på det, er at du hadde en kartong med egg. Da var det ett rått egg inni. Og du tok da den pakken, og så la du inn enda ett rått egg med fint gavepapir rundt, og så sender du det via den neste bank. Så la inn enda ett rått egg, pakker det fint inn igjen, sløyfer på. Vi har et neste bank, neste investeringsselskap. Ja, The Big Short er egentlig en av de beste forklaringene på dette. En annen film jeg vil anbefale er den som heter Inside Job, som vel ligger på Netflix. Dette er gode framstillinger og finanskris og så vidt ganske råttende finanssystemet. Store spørsmålet er jo, har dette vært bedre? Dette er jo på en måte nesten et kurs i seg selv. Jeg tror kanskje ikke vi kan gå lenger inn på det, men The Big Short er en film jeg anbefaler, sammenlæs Inside Job. Vi har et begrep som heter bull market, som vi helt sikkert har hørt. Det er den optimistiske varianten. Alle tror at kursen skal opp, er symbolisert med den berømte oksen på Wall Street. Motstykket er jo bear market. Det er bjørnen. Så er skvetten av seg. Der oksen stormer fram uten tanke på noe som helst, så er bjørnen mye mer var. Og det er da optimisme kontra pessimisme. Bear market, da er kursen i pessimisme over hele linja. Det er også mye psykologi i dette. Sant? Så det er ikke sikkert at de underliggende verdiene som speiler dette. Dette kan snu bare på en endring i psykologi, rett og slett. Spørsmålet til Rikka nå. Nå er jo ikke bitcoin-kurs og kurser generelt skal ikke være sentralt i dette kurset, men samtidig kan vi jo ikke unngå å komme inn på det likevel. Da vil det jo være feil også. Så spørsmålet er bitcoin i bull eller bear market akkurat nå? Det blir jo mer hvor jeg tror da. For jeg har ikke svaret. Bull, ja. Altså hvis vi ser på
Siste weekenden så er det klart at det har absolutt tegn til bull market. Kursen har steget ganske mye. Selv om man nå, akkurat nå ser ut til å ha roet seg litt. Men det er nok mer bull enn bear, tror jeg. På vei mot bull. Ja. Hvor mye skal til for at en kaller det buller? Det er jo en annen ting. Men dette her er jo, ja. Finns massevis av analyseinstrument på radar. Altså, en del av dere har kanskje sett på det typiske analyseinstrumentet og måten en prøver å analysere. En ser på grafer og trekkeslutninger, altså type head and shoulder bevegelser og trekkeslutninger utfra. Jeg tror du kan si voldsomt sikkert at alle slike analyser altså ingen slike analyser basert på vitenskap. De har ingen rot i ja, ingen teoretisk fundament, ingen vitenskapelig fundament. Kun, jeg vil si det kun spekulasjoner og hypoteser. Så ikke bli overbevist når jeg sier slike ting. Tvert imot, vær skeptiske. Altså, hvor lang tid tar det før en slik handel er ferdig eller oppgjort? Det er et begrep som heter T pluss 3. Det vil si at det tar 3 dager. Og det er standardtiden for gjennomføring av en handel i OTC-markedet. Det kan også, vi har også handel som er T pluss 1, altså kun tar 1 dag. Men det vanlige er nok fortsatt 10 pluss 3. Da høres det jo voldsomt lenge ut. Og deler av forklaringen er jo gammelt system, gammeldags rutiner. Skal gjennom mange ledd. Samtidig så ligger det også noen sikkerhetsmessige vurderinger til grunn. For at det skjer jo en del kvalitetssikring i en slik handel, slik at det ikke så enkelt så at altså teknisk sett så kunne nok tiden kortes ned, men det også sikkerhetsmessige grunner til at det tar tid. Ikke slik i kryptovaluta. Her det handel i samtid, i hvert fall nær samtid. Og vi vet jo at det handel 24-7-365, altså det et marked som oppe hele tiden. Og det ikke noen dristig påstand å si at dette vil tvinge fram lignende handel og i tradisjonell finans, i hvert fall i tradisjonell valuta. Det ganske sikkert. Det vil også tvinge fram kortere oppgjørstid i annen type handel. Det ganske sikkert også. Da tar vi en stopp her, og en pause på et kvarters tid, og så begynner vi på at kvart over to. Da vi klare til å starte på igjen. Andre økt. Jeg har bare fordelt skjermen her. Vi snart i gang. Jeg fant en forklaring på, det var et viktig spørsmål som dukket opp i chatten. Hvordan tolker vi, hva det du kjøper og selger i et slikt valutapar? Som vi hadde eksempel på her.
euro mot USD. Og det er jo slik at her er en forklaring fra et tjeneste som heter Investopedia. Og du kjøper basisvalutaen, altså den første delen av valutaparet er den du kjøper. Og den andre delen av valutaparet er jo den valutaen du da selger. Altså, hvor mye amerikanske dollar trenger du for å kjøpe en enhet av euro? Slik det står i under key takeaways her. The euro USD pair represents the number of US dollars required to buy a single euro. Så vi kjøper altså euro for amerikanske dollar. Så da har vi avklart den. Det var altså greit å få gjort. Andre valuta, litt spesielle valuta, det er jo først og fremst det som heter SDR. Så da er IMF, det internasjonale pengefondet, International Monetary Fund, så har en egen valuta som heter SDR, Special Drawing Rights. Har XDR som symbol, og X-en er da for valuta som ikke har noen bestemt nasjon eller statlig tilknytning. Og SDR er en såkalt, det er en måleenhet, det er en unit of account. Det er ingen sedler eller mynter. Det er kun en måleenhet. Den består av, er sett sammen av de største valutaene i et visst forhold, og forholdet representerer jo styrke eller omfang i internasjonalt sammenheng. Og amerikanske dollar er jo da størst. Euro, det er dette. Hvis vi ser på forholdet mellom USD og euro, så er det jo mindre. Altså, amerikanske dollar er relativt sett mindre her enn i den valutaoversikten vi så tidligere. Altså, USD er jo mye mer dominerende i internasjonal handel, så hvorfor det er dette kallet bytteforholdet, eller denne sammensetningen, det kan ha sammenheng med måten IMF er finansiert på, fordi det er jo land som yter støtte og lån til IMF. Og det kan jo kanskje tenkes at eurolandet bidrar med den relative andelen som er oppgitt her. Igjen, jeg er litt usikker på det, men jeg tror kanskje det kan være forklaringen på at euro og USD er såpass like i størrelse. Vi har britiske pund og japanske yen, og så er det, ja, det kinesiske yuan som er i den røde delen her. Jeg tror det var vektingen i, for noen år siden, men altså dette forandrer seg ikke så mye. Det nye i nyere tid er jo at kinesisk yuan har kommet inn sin del av SDR. Tidligere var ikke den representert. Og det er jo også et tegn på Kina sin framveksende rolle i internasjonal handel, men internasjonal samarbeid generelt. Altså, og at kineserne og Kina gjør seg mer, krever en plass, stadig flere plasser. Facebook kom jo med forslag om Libra, så de vet, i 2019. Og deres forslag var jo en stabil valuta, så lignet til forveksling på SDR. Man skulle sette sammen av de største valutaene etter et visst forhold. Om det var likt med SDR, det vet jeg ikke, men det var jo i prinsippet likt SDR. Dette ville ikke politikerne i USA vite av. De frykta
en svekking av amerikanske dollar, gitt Facebook sin størrelse. Så da ble stoppet kontant, rett og slett. Hele dette Libra, hele den Libra-saken fra Facebook er merkelig. Det er ikke helt til å forstå. Vanskelig å se hva som egentlig var strategien der. Facebook måtte gå tilbake, og så måtte de komme med et nytt forslag, og da var det en stabil valuta basert på amerikanske dollar. Kan si, Facebooks nye forslag til valuta er jo da i praksis lik Tether eller USD Coin eller en av de andre valutaen. Det viser seg nå det aller siste forslaget fra Facebook, men altså her har vært så mye forandring at det ikke godt å vite hva som blir endelig, om det blir noe endelig helt ikke, men Facebook har gått inn på et samarbeid med en stabil valuta som heter Paxos. Og hvorfor de har gjort det, det vet ikke jeg, det kan vi kanskje lese om en enkel plass, men Paxos er jo en relativt liten stabil valuta, da, men Facebook har altså gått til samarbeid med inngått et samarbeid med deg. Ja. SDR er en målenhet, unit of account. De landene som får overført reserver fra IMF, de må jo da veksle dem inn i en annen valuta før de kan bruke dem. Og vekslingsforholdet er jo da gitt av den brøken, eller den andelen de ulike valutaen som inngår utgjør det. Det er en relativt lite likvid valuta, for den blir jo ikke handlet på ordinære børser, eller altså, ikke si børser da, for det er jo, valutahandel er for det meste OTC, men den blir jo ikke handlet på de samme plassene som vanlig valuta. Kan minne om banker-forslaget til John Maynard Keynes. Forslaget han kom på Bretton Woods-møte i 1944, så ikke var det noe av, så amerikanerne ikke ville ha. Men SDR minner jo litt om det forslaget. Ja, valutanavnet har vi sett. Så kryptovaluta, altså valutahandel som involverer krypto, enten krypto som en av valutaene i et valutapar, eller begge sider av valutaparet, begge valutaene. Vi kan ha en såkalt tostegs, så det vanlige har vært en tostegshandel, altså du veksler fra vanlige fiat-penger, enten det er norske kroner eller euro eller amerikanske dollar. Og du veksler da til den mest likvide og mest dominerende kryptovalutaen, så da er bitcoin. Og så veksler du eventuelt ifra, så bruker du eventuelt bitcoin til å kjøpe andre valuta. I et bitcoin-kurs skulle vi kanskje sagt at det bør stoppe etter bitcoin. Du skal ikke handle annet enn bitcoin, men nå skal jeg være forsiktig med å... Dette vil jo da være bitcoin-maksimalisten sitt synspunkt, men her må vi være litt forsiktige. Men bitcoin har tradisjonelt vært brukt som utgangspunkt for annen kryptohandel. Så har stabil valuta tatt mer og mer over. Selvsagt fordi bitcoin-kursen varierer en god del. Altså bitcoin er volatilt, kursen er volatil. Og du ønsker jo ikke, hvis summen du skal handle for, den ønsker du er relativt stabil. Og da er stabil valuta tingen. Den holder kursen mot stort sett amerikanske dollar. Og du kan ha investeringssummen din i stabil valuta, og så kjøper den kryptovalutaen du ønsker.
Dermed får vi på en måte en tristegsvariant. Først fiat til stabil valuta, og så stabil valuta til enten bitcoin eller andre kryptovaluta. Vil si da, for de som da handler annet enn bitcoin, så er det den vanlige modellen. Og selv med bitcoin så kan det være modellen. Men det er klart, hvis du bare investerer i bitcoin, så kan du jo egentlig kutta ut stabil valuta. Med mindre du sparer i stabil valuta og kjøper bitcoin på bestemte tidspunkt. Hvis du tror du kan være lur og treffe botten og for så vidt toppen. Ja, den vanlige tostegsmodellen. Men som sagt, stabil valuta har erstatta bitcoin i stor grad her. Her har jeg brukt BTC som betegnelse, men altså BTC eller XBT. Og hovedparet er jo da BTC mot USD. Altså du kjøper bitcoin for amerikanske dollar. Og hvis vi skulle uttrykke det på den måten vi lærte i første timen her, så ville vi sagt BTC-USD er lik 62.000 for eksempel, og leser det som om for å kjøpe en bitcoin så må du betale 62.000 amerikanske dollar. Vi har USDT, altså Tether mot USD, vi har Ether, ETH, og så videre, og så videre. Altså, stadig mindre likviditet til lenger ned du kommer her. Og hvis de går inn, hvis de går inn på en vanlig kryptobørs eller kryptovekslingstjeneste, så vil de se at det er langt ifra alle de valutapari som blir tilbudt her. Arbitrasje var vi inne på forrige dobbeltime, og så vidt jeg husker, og det er da å utnytte kursforskjeller. En arbitrasjehandel er en risikofri handel. Den er risikofri fordi du utnytter en kursforskjell, og den er garantert å gi gevinst, så sant du klarer å utføre handelen. Så her er oppgaven til dere. Vi har da følgende opplysninger. Jeg burde jo ha angitt litt mer så valutapar her, men i alle fall, en bitcoin er da lik 63.000 amerikanske dollar. En amerikansk dollar er 8,30 norske kroner, og på en norsk børs, altså den første kursen får du på en amerikansk børs, den andre kursen får de på en norsk vekslingstjeneste, og da er en bitcoin sett til 530.000 norske kroner. Og oppgaven deres er rekna ut arbitrasjemuligheten med 1 million norske kroner. Vi ser om de finner svaret på den oppgaven. Jeg går og gjør noe rekningsstykke etterpå. Det er jo for så vidt enkel rekningsstykke da. Men dette vil komme på eksamen også, så er det greit å trene litt på det. Og et tips her er jo gå ifra, det er flere måter å gjøre dette på, men for eksempel gå ifra norske kroner til USD, videre til bitcoin, og så tilbake til norske kroner.
Og så skal vi helst ha svaret i norske kroner. Altså du skal finne ut hvor mye gevinsten ved å handle 1 million utnyttet arbitrasjemuligheten for 1 million norske kroner. Hvor vil du sitte late med i norske kroner med en slik handel? Ja, Leif Arne. Kan ikke love deg bitcoin i gevinst. Men det helt rett. Vi kan gå fort gjennom rekningsstykket. Det sikkert det flere måter å rekne dette på, sant? Men her i alle fall ei. Ja, litt inn til poenget. Ja, det jo da. Altså, og dette blir jo gjort stadig vekk da, fordi kursene ulike, valutakursene ulike på ulike børser. Den vanskeligste handelen vil nok være amerikanske dollar og euro. Der det så... Der det ikke lett å gjøre arbitrasjehandel, vil jeg tro. Det sikkert en del robotprogram som driver på, men innenfor kryptovaluta det mye lettere. Vi kan ta det i denne rekkefølgen. Vi skal handle for 1 million norske kroner, og det tilsvarer 120.482 amerikanske dollar med den dollarkursen som var oppgitt. Da blir igjen 1,9124 bitcoin. Og for 1,9124 bitcoin så får vi med den norske kursen, og vi kjøper jo da bitcoin på den amerikanske vekslingstjenesten, og vi selger det på den norske vekslingstjenesten, og der får vi da 1.013.579 norske kroner, hvis vi gjør det. Så Leif Arne korrekt rekna ut. Så arbitrasjemuligheten 13.578 eller 79, litt usikker på, ja, men det ligger der i plass. Litt inn til poenget, med andre ord. Hvis en klarer å gjennomføre en arbitrasjehandel, så det som sagt risikofritt. Du vet at det vil gi i vinst. Ja, og her var vel en annen måte å rekne dette ut på. Jeg kan nesten garantere deg at de får arbitrasjeoppgaver på eksamen, så det greit å trene litt på det. Og så det da, som Håkon også nevner, det teker tid å overføre bitcoin fra børs til børs, så ja, det risikofritt. Nei, hvis du tjekker inn tidselement og forskjellige andre ting her, så det kanskje ikke da likevel. Dette jo rent teoretisk risikofritt, men handelen skal gjennomføres. Du skal klare å flytte penger fra ulike tjenester, mellom ulike tjenester, og det kan ta tid, og dermed så får du et risikoelement likevel. Så igjen, det har med tidsaspektet gjøre, hvor fort handelen kan gjennomføres. Nye oppgaver. De har disse opplysningene her. Det en... igjen en triangulering. Det jo så reglene vi skal... Når vi gjennomfører en valutaarbitrasje, da det tre valuta, så regel tre valuta involvert. Vi har da opplysninger om en kanadisk dollar, så da 0,9 USD. En New Zealand dollar 0,3 USD. Og en kanadisk dollar 3,02 New Zealand dollar. Igjen, rekne ut arbitrasjemuligheter med 1 million amerikanske dollar.
Vi skal ta det eksempelet litt, litt saktere, slik at vi ser hvordan vi skal håndtere den, denne type oppgave. Jeg vet ikke om den var litt vanskeligere enn den første. Vi kan ta, gå gjennom oppgaver. I alle fall ett løsningsforslag. Vi starter altså med følgende opplysninger. En kanadisk dollar er lik 0,9 USD. En New Zealand dollar er 0,3 USD. Og en kanadisk dollar er 0,302 New Zealand dollar. Vi startet med 1 million USD, det var startkapitalen vår, det er den vi investerer. Og vi startet med, skal vi se om, Åsil har et svar her. Vi startet med å konvertere amerikanske dollar til kanadiske dollar. Det er i hvert fall en måte å starte på, du kan også starte i andre enda her, men vi startet med å konvertere investeringskapitalen vår til kanadiske dollar. Gitt kursen så får vi 1,111,111 kanadiske dollar. Dessa konverterar vi till New Zealand dollar, ett uppgitt växlingskurs, och får 3,35 miljoner New Zealand dollar. Så vi igen konverterar tillbaka till USD i ett växlingskursen så uppgitt. Och då får vi 1,6667 amerikanske dollar. Så svaret her er 6667 amerikanske dollar er da arbitrasjemuligheten i denne handelen. I denne type oppgave så kan de starte i, på ulike, de kan starte med ulike, på ulike måter. Vi kunne jo også ha startet med å veksle. Altså utgangspunktet vårt er jo 1 million amerikanske dollar. I forrige oppgave var utgangspunktet vårt 1 million norske kroner, så vi må jo starte der. Men vi kunne jo også ha vekslet amerikanske dollar til New Zealand dollar først, og så gått til kanadiske dollar etterpå. Men jeg ville fått samme svar. Jeg kan jo prøve det senere, men svaret skulle jo da bli det samme. Arbitrasje, ja, vi var inne på at vi kan si da at i prinsippet er arbitrasje risikofritt. I praksis er det kanskje ikke risikofri handel likevel. Gitt tidsforskyvning, tiden det teker og svingninger i løpet av den tiden, så ja. Og det er jo også et stort spørsmål om likviditet her, hvor fort handelen går. Ja, ingen handelsavgift, ingenting. Dette er bare superenkel
uträkning. Vi tänker inte hänsyn till något annat än kun valutakurser. Och uppgåvor de vill få på examen vill göra akkurat av samma typ. Vi skräller bort allt allt som kan påverka, allt annat som kan påverka. Vi tänker kun hänsyn till valutakurser. Då ska vi se lite på ekonomisk personvärn på slutten av denna föreläsningen. Här har jag en kopia av en publikation från en organisation som heter CoinCenter. CoinCenter är en slags lobbyverksamhet, lobbyorganisation. Det hörs lite... Lobbyverksamhet är kanske ett ord som har en lite negativ valör, men jag tror man kan säga i detta tillfälle CoinCenter är väl mer ett upplysningscenter för speciellt bitcoin men också kryptovaluta. Det ger ett viktigt arbete mot politikerna i USA för att få mer kunskap, få bättre upplysningar till politikerna så då ska ta beslutningar. Så deras arbete är otroligt viktigt. Jag har inte brukt denna så pensum, men det är ju oavsett viktig och intressant tilläggslitteratur för dig som vill lära lite mer om detta. De har också en, de har många rapporter, men de har också en rapport som går på viktigheten av öppna system. Den har jag tidigare också brukt så pensum. Jag har inte lagt den upp i år. Det här är inte. Den här rapporten kan ju sammanfattas med att ett kontantfritt samfund är lik ett övervakningssamfund. Det stora slaget står ju då om kontanter. Kontanter så blir borta och hvis det inte blir ersatta av digitala kontanter med de samma egenskaperna så styr vi mot ett fullständigt övervakat betalningsfinanssystem. Och i Skandinavien är vi på god väg. Den sista översikten från Norges Bank visar att bara 1,6% av pengarna våra, och då snackar vi om M1, så då är smala pengarbegreppet så omfattar, hvis de huxar då, omfattar kontanter, det omfattar kontopengar, alltså de pengarna som bankerna lagar, och det omfattar Norges, alltså bankerna sina reserver hos Norges Bank. Det är då som ingår i det smala pengarbegreppet. Och bara 1,6% av de är kontanter. Och det går fort nedover. Kun 3% av alla betalningar i 2020 tror jag det var. Lite osäker här. Men kun 3% var med kontanter. Och det går raskt nedover. Andra land är ju i situationen annorlunda. Tyskland är fortsatt ett land med massa kontantbruk. Detta är väl lite föräldrat tal, men vi kan tryggt gå utifrån att mer än 50% av alla betalningar i Tyskland är med kontanter. När de fysiska kontanterna våra försvinner så är det behov för ett digitalt alternativ. Visst vi ska upprätthålla ett visst personvärn, ekonomiskt personvärn, och visst som då kontanter faktiskt är. Och detta är ju ett av de stora spörsmålen till de digitala centralbankpengarna. Kan de ivareta den krav eller den viktiga alternativet, eller vill de bli, alltså vill de bli övervakningsfria digitala centralbankpengar? Det är ju ett stort spörsmål. Och jag är ju rädd för att svara på det blir nej. Och då kan vi läsa utifrån rapporten från Norges Bank. Utan att de digitala centralbankpengarna är en realitet nu så ser vi ju vad de tänker. Och
Anonymitet, slik kontanter gir, er ikke et høyt prioritert område. De omtaler det, men omtalen tyder på at dette ikke blir en del av de nye pengene. Da er det spørsmål om kryptovaluta kan da bli redningen her. Kontanter er definert som tvungent betalingsmiddel. Og det betyr at alle er pålagde til å ta imot kontanter som betaling for varer og tjenester i Norge. Altså, norske kroner er tvungent betalingsmiddel, og norske kroner er her i lovsammenheng definert som de pengene Norges Bank, altså penger som er en fordring mot Norges Bank, og det er kun kontanter. Dette står i sentralbankloven. Altså, parter har mulighet til å avtale oppgjør i andre betalingsmidler enn kontanter. Men hvis ikke noe annet er avtalt, så er selger pålagt å ta imot kontanter. Nå er det også unntak her, fordi hvis du har en sekk med kronestykke, kan du ikke tvinge mottaker til å ta imot den sekken. Så det er en begrensning her, hvor mye du kan få lov å betale med mynta spesielt da. Det siste halvandet året har pandemien gjort at ført til ytterligere nedgang i kontantbruk. Og det har vært akseptert at butikker og andre nekter å ta imot kontanter. Altså kontanter har vært ureine, rett og slett. Og vi kan jo lure på om dette er i ferd med å bli dødsstøyte før kontanter. Det er lite som tyder på at den bruken skal ta seg opp at det. Det er vel ingenting som tyder på det. Og de fleste i Norge vil si, ja, og så da, det er vel bare bra da. Det er jo mye mer lettvint å bruke bankkort, bruke Vips, kreditkort, og det er det jo. Så hvis vi ser bort ifra det økonomiske personvernet, så er det jo helt klart en bra utvikling. Hvis vi derimot legger vekt på økonomisk personvern, så er det ikke en bra utvikling. Litt uklart, vi så på forrige lysark her, at dette skiltet her har vært mer og mer vanlig. Ulike aktører sier at de er kontantfrie, de vil ikke ta imot kontanter, de tar kun mot betaling med kort. Vi har egentlig ikke lov til det. Men samtidig så blir ikke den lov vi håndhever i særlig grad, så det har utviklet seg en forståelse av at dette er ok å gjøre, selv om det etter lovteksten ikke er det. Det har gjort at Norges Bank har bedt Finansdepartementet om å klargjøre reguleringen på området. Og de vil at forbrukertilsynet skal få myndighet til å ilegge gebyr ved brott på finansloven, paragraf 38. Så da sier jeg at forbruker alltid har rett til å foreta oppgjør med tvungne betalingsmidler hos betalingsmottakeren. Brevet var sendt i 2019. Jeg vet ikke om det har kommet noe svar på det, men imens så forsvinner kontanter i
stadig økende fart, ser ut til. Tilbake til Coin Center. Kontanter er nærmest spedalske. En ting er pandemien, men de er jo utsett for press fordi de blir koblet til kvittvasking, antiterror, finansiering, kriminalitet. Det er nesten slik at hvis du foretrekker å bruke kontanter, så har du vel antageligvis noe du vil skjule. Og det er jo ikke en bra holdning nå. Men ved å trekke det kriminalitetskortet, så ser det ut så stadig flere aksepterer et slikt utsagn. Ikke bra. Vi ser jo mye av det samme med kryptovaluta, bitcoin, kryptovaluta. Bare brukt av kriminelle, det er slik som vi leser stadig vekk, selv om det er tilbakevist i ganske mange rapporter og vitenskapelige artikler. Så er det en seiglivet myte. Og det samme med kontanter. Det er etablert en kobling til kriminalitet, og det er voldsomt vanskelig å få bort eller få fram at det tross alt er antageligvis en liten del. Og så er det andre viktige ting ved kontanter som gjør at ja, det er viktig å ha et alternativ. Uten det alternativet vil alle betalinger bli synlige og loggførte og potensielt gjenstand for misbruk. Vi har jo også plasser der det ikke er lett å få bankkonto. Og de vil jo da eventuelt bli ekskluderte fra vanlig handel. Det er ikke så aktuelt i Norge, det er det ikke, men i andre land er det høyst reelt. Så konklusjonen er kontanter. De egenskapene kontanter har er viktige for et fritt samfunn. Og det er ikke så mange som tenker på at økonomisk personvern er også en viktig del av personvernet. Hvis de har lest denne boken, så da er pensum, så er det jo her historien fra virkeligheten som illustrerer nettopp behovet for overvåkingsfrie penger. Kanskje ikke så presserende i Norge igjen da, men nok av eksempel fra andre land. For overvåking er et økende problem. Dessverre er utviklingen i verden at vi får stadig flere autoritære styre, ikke færre. Og dessverre også flertallet av verdens befolkning lever under autoritære styre. Autoritære i større eller mindre grad. Og da gjenstand for overvåking. Og med 100% digitale fiatpenger får vi også 100% overvåket transaksjoner. I hvert fall potensielt overvåket. Det vil være loggførte, det vil være tilgjengelig, det vil være voldsomt fristende for styresmakter. Ingen tvil om det. Og det vil bli misbrukt, helt klart. Dette sier Norges Bank i et av notatene om arbeidet med digitale sentralbankpenger. Det vurderes ikke som nødvendig at DSB skal gi samme grad av anonymitet som kontanter. Det er grunnen til at jeg tenker at det økonomiske personvernet da blir nok offret i utviklingen av digitale sentralbankpenger, digitale kontanter. Det er absolutt grunn til å frykte det. Og så igjen mener jeg er enda et argument for bitcoin og kryptovaluta. Ja, Alex Gladstein har skrivet mye om dette, og han er en av de fremste talspersonene for bitcoin, så viktig for menneskerettene. Og
Hvis vi får Alex på besøk, noe jeg håper sterkt, så jo da et av de viktige punktene vi må diskutere. Norges Banks forslag til løsning for digitale sentralbankpenger, vet vi, husker vi, er todelt. Altså de ser på to alternativ. Den ene er en kontoløsning, altså vi alle i Norge får en konto i Norges Bank. Da vil identifisering nesten selvsagt være en del av den etableringen. Og dermed så har du etablert en knytning mellom deg som person og alle transaksjoner som blir utført. Det andre alternativet kan vi kalle kryptoløsningen. Litt feilaktig kanskje, det er jo ikke kryptovaluta i den forstand. Det er jo en, ja, det er en sentralt kontrollert kryptovaluta da, kanskje. En sentralt styrt, stabil valuta, så heter norske kroner, norske digitale kroner. Den løsningen åpner i større grad for bedre personvern, hvis Norges Bank, og for så vidt da myndigheten, vil prioritere da. Her er illustrasjonen Norges Bank har av de to alternativer. Det er hentet fra en tidligere rapport, den første rapporten som kom i 2018, tror jeg det er. Og dette viser da den kontobaserte modellen, og vi har den så i rapporten da heter verdibasert modell, men senere har de endret navn på det til registerbaserte tokenpenger. Altså registerbaserte tokenpenger er det som de minner mest om dagens kryptovaluta. Du vil ikke ha en konto hos Norges Bank. Du vil ha en kryptolommebok på samme måte som du har når du bruker bitcoin. Den kryptolommebok i digital, så da inneholder digitale norske kroner, bruker du da til å håndtere de digitale kontantene. Og det baseres på, vi kan si at vi har blockchain-teknologi, sant? Og så har vi da et overordnet begrep som heter Distributed Ledger Technology, DLT. Og det er DLT-teknologi Norges Bank ser for seg. Men altså, jeg vil minne sterkt om kryptovaluta. Igjen hentet jeg fra Norges Bank sine rapporter om digitale sentralbankpenger. Her er en del av kravet som de jobber med. Altså, det er et mål at de nye DSP-pengene skal oppfylle det her. For eksempel, det blir jo helt klart en fordring på Norges Bank. Skal ha samme verdi som kontanter, altså fysiske kontanter og bankinnskudd. Ja, og så videre, og så videre, og så videre. Vi ser jo den andre tabellen her, så jeg fra den ene av rapportene, er jo kontanter er da selvsagt en fordring på sentralbanken. Bankinnskudd, det vi kaller kontopenger, er en fordring på private banker. Og det som vi kaller e-penger, elektroniske penger, er en fordring på et e-pengeforetak. Og med e-penger menes her for eksempel PayPal, Facebooks Libra, som ikke heter Libra, Diem, det kanskje ikke heter Diem heller, vil også kanskje bli kategorisert som e-penger. Stabil valuta kan kanskje karakteriseres som e-penger, for det er jo en fordring på det private firma som lager e-penger. Bitcoin og andre kryptoaktiva er en fordring på ingen. Og den er viktig her, for fordringen her angir da motpartsrisikoen. Når du sender penger fra, hvis du skal betale noe i utlandet, så får du i kia og motpassrisiko etter hvert så pengene blir flyttet fra en norsk bank videre til en korresponderende utenlandsbank, og så videre, og så videre.
helt fram til mottaker. Med bitcoin og kryptovaluta så finns det ingen motpartsrisiko. Det är ingen att göra krav mot. Då tror vi slutar där och så ja, fort gör nog börsa och växlingstjänste. Vi har för att ta det olika begrepp i här våldsamt chapt. Kanske tar upp det nästa gång. Det viktiga med en börs är att det är en de fungerar så så kallat matchmakers. De förmedlar köp mellan sälj köp och sälj mellan individuella personer. Du handlar inte mot börsen. Selv om det i enkelte tilfelle kan være at ligger det børsen, da det i så fall mer så lovbrott å bli traktet. Men børsen bare en formidler. I vekslingstjenester derimot det slik at du handler med vekslingstjenester. Og det ikke en formidler mellom to uavhengige parter. Och så finns det också hybrida mellan de två typerna den här. Jag tror kanske vi ska ta detta uppåt i nästa timme och nästa föreläsning blir då måndag om en vecka. Som sagt går fredagens dubbeltimme ut. Och vi möts igen måndag till samma tid. Och i mellantiden så ska jag pröva att få lagt ut referat ifrån Kokonomics i Stavanger. Det var då dagens innehåll. Då säger jag tack för idag och snackas om i veckan.